Endelig skjer det noe viktig med skipsfartspolitikken på Stortinget. Den blå-blå regjeringen signaliserer at de skal heve taket på nettolønnsordningen i tråd med prisjusteringen. Bra, men ikke bra nok, sier regjeringsalliert Kristelig Folkeparti. Nettolønnsordningen må justeres i tråd med utviklingen på lønn, ikke på pris. Kristelig Folkeparti legger frem et alternativt budsjett der vi øker nettolønnsordningen. Vi lønnsjusterer den, vi prisjusterer den ikke, men vi styrker nettolønnsordningen med friske midler, fordi maritim næring er viktig for landet vårt og er viktig for KrF. Line Henriette Hjemdal og partiet henne har lovet å gå inn for denne løsningen med full tyngde når de tinger med regjeringspartiet. Vi vil kjempe, og vi har en mindretalsregjering i landet nå. FRP-Høyre-regjeringen avhengig av Venstre og Kristelig Folkeparti, og dette vil bli en av de sakene som KrF går inn i forhandlinger med, som starter til uka. Næringspolitikeren har god tro på at det skal være mulig å få gjennomslag i denne saken. Jeg håper at FRP, som har hatt en høy stjerne og høyt flagg når det gjelder maritim næring, viser handlekraft og mot og tør å utfordre også Høyre i forhandlingene og forhandler flertall sammen med KrF. Vi må jo håpe og tro at politikerne har som målsetning å komme i posisjon og få gjennomslag for sin politikk. Det kanskje det viktigste med dette her sånn er at det nå er det blitt en politisk debatt hvorvidt nettolønnsordningen, hvordan den skal være innrettet, og det har ikke vært på 8 år. Det i seg selv har en stor verdi at det har kommet på den politiske dagsordenen. Og så får vi håpe at det initiativet KrF gjør nå, at det trigger andre politiske partier til å gjøre ytterligere grep, slik at de som politiske partier blir attraktive for sjømannsstanden.